I alle dager. Well, anyway. Sagan. Tilbake til min kanal. I dag skal vi ha en konkurranse. Beklager at det er dårlig lyd, beklager at det er dårlig bilde, men jeg har rett og slett valgt å ikke gidde å dra frem speilreflekskamera for å filme i dag. Tørst energidrikk, norsk energidrikk, du hører på navnet sikkert, som kommer i butikken i april-mai. Alt ettersom, vet ikke hvilke butikker enda, men det finner de ut av. De prøver å få i fleste dagligvarerbutikker. De kommer sikkert til salg på nett og elpakka. De har valgt å sende meg noen sånn småtterier som jeg kan dele ut til en av dere. Og det har jeg planer om. De har sendt meg blant annet sånn tørst energistickers klistermerke-greier. En del av de der. Og så har de sendt meg en T-skjorte. Det er mamma. En av dere som velger å delta, dere vinner klistremerker og T-skjorte. For å delta må du kommentere nede i kommentarfeltet. Det spiller ingen rolle hva du velger å kommentere, du kan kommentere hva som helst. Og så må du like videoen. Du kan også dele videoen hvis du følger for det, og abonner på meg hvis du følger for det. Men ingen av de to siste tingene er kriterier for å delta, så lik, kommenter. Det var også sendt meg en energidrikk. Jeg er spent. Jeg er veldig spent på hva smaken er, for jeg er ekstremt glad i energidrikker. Jeg drikker ekstremt mye Burn, spesielt. Ikke Red Bull, for det har jo blandet med alt annet som jeg ikke skal blande med, for å si det sånn. Så det blir spennende. Og så er det den lyden, da. Den lyden. Oi, jeg skremte kaffe. Jeg elsker sånn lyd. Oh, det lukter sånn kombinasjon av Burn og Red Bull. Syrlig som de fleste energidrikker. Smaken er faktisk ganske lik Burnsis. Egentlig som de fleste energidrikker. Den er smaker energidrikk. Den er faktisk veldig god. Det er helt ærlig, sånn rett fra hjertet. Den er ekstremt god. Den er faktisk litt god. Det er noe jeg absolutt kan anbefale å ha med på LAN. Hvis du skal LAN eller natta. Hvis du skal på jobb, er det kjøtt, er hele pakka. Den var faktisk ekstremt god. Gå inn på Tørst Energidrikk på Facebook og følg dem. Jeg anbefaler dere det. De har veldig mye konkurranser og veldig mange giveaways der inne også. Der du kan vinne støft, der du kan vinne blant annet energidrikk. Siden du ikke har muligheten til å vinne den energidrikken her. Så kan du gå inn der og se om du kanskje vinner noe annet. Og så snakkes vi i neste video. Til de som gidder å være med og følge med i neste video. Greit. Takk for nå.